Toppturer i Norge. 156 flotte skyfjell i hele landet. Av Trygve Sunde Kålerup. Boka inneholder turbeskrivelser til 156 snødekte topper fra Vest-Finnmark i nord til Haukelifjell i sør. Dette er en håndbok for ski- og snowboardkjørere som trives utenfor preparerte løyper. Hver av turene beskrives et eller flere rutevalg, kartutsnitt og oversiktsbilder. For hver av turområdene finnes oversikt over overnattingsmuligheter, relevante kart og nettsider, værforbehold, transportmuligheter og lokale skianlegg. Bakerst i boka er et kapittel om valg av utstyr, førstehjelp, skredvurdering, orientering, ferdsel på bre og breredning. For å lese mer om boken, klikk linken under.